Da skal vi se på oppgave 2.2, som er en større oppgave som handler om å forstå sammenhengen mellom geometriske objekter i XY-planet og en algebraisk ligning som representerer det objektet. Spesifikt ser vi på en ellipse som har halvradius 3 langs X-aksen og halvradius 1 langs Y-aksen. Og vi skal spesifikt finne en algebraisk ligning på formen A av, som funksjon av x og y er lik 0, altså et uttrykk med hensyn på x og y. Så vi vet at senter i origo, og dette er viktig, så senter i origo er akkurat der. Så vet vi at halvakse langs x-aksen, det er 3. Så det er den avstanden her. Og halvaksen langs y-aksen er 1. Det er den høyden her. Vi forventer ikke at dere skal kunne disse begrepene om senter og halvakse, og det er heller ikke en viktig del av oppgaven. Vi skal nå finne denne ligningen som representerer da den blå ellipsen her. For å kunne klare det, så må vi gå til internett. Nå har jeg, hvis vi går et steg tilbake her, så har jeg nå søkt på Google om ellipse, går til Wikipedia, som regel en god plass. Her ser jeg umiddelbart en ligning som står x i an deler på a i an pluss y i an deler på b i an lik 1. Og da er vi i nærheten av å finne akkurat det vi trenger. Så vi leser. I visse tilfeller kan ellipsen degenerere til standardformen for en ellipse med sentrum i origo og halvakser a og b er på bam. Så det er akkurat det vi trenger. Så vi skriver opp denne her, og så ser vi at A er halvaksen langs X-aksen, og Y er halvaksen langs, og B er halvaksen langs Y-aksen. La oss gå tilbake igjen. Så ser vi det, at vi skriver opp X i annen del på A i annen, pluss Y i annen del på B i annen, er lik 1. Og så har vi oppgitt at vår A er lik 3. Ikke sant? Fordi at det er da den halvaksen langs x-aksen. Og da er vår B, det er lik 1, fordi høyden i ellipsen er 1. Så vi da setter inn dette for A og B, så får vi x i annen delt på 3 i annen, pluss y i annen delt på 1 i annen er lik 1. Når vi regner ut dette, så får vi følgende. For x i annen deler på 9 pluss y i annen lik 1, for 1 i annen, det er jo bare 1. Ofte så ønsker vi nå at vi skal ha det på den formen ax er lik 0, og da helst uten brøk. Det er jo bare en konvensjon, så det første vi gjør er å gange med 9 her for å fjerne 9 i nevneren. Da får vi x i annen fordi 9 stryk mot 9, pluss 9y i annen er lik 9. Da har vi ganget både venstre og høyre side med den samme transformasjonen ganget med 9. Nå er vi nesten i boks. Det eneste er at vi må sørge for at vi har 0 til høyre, så vi må trekke fra 9, slik at vi får flyttet 9-tallet over dit. Så vi får da x i annen pluss 9y i annen minus 9 er lik 0. Og dette er uttrykket vi er ute etter. Dette er da AXY. Så svaret her, som er da konklusjonen, er at for en ellipse med senter i origo og halvakse langs X-aksen lik 3 og halvakse langs Y-aksen er lik 1, den er da X i annen pluss 9Y i annen minus 9 er lik 0. Det er da
svaret på A. Og dette svaret blir veldig viktig når vi skal gå over til oppgave B.